Jeg vil takke interpellanten for denne diskusjonen, og det er helt riktig at dette er et tema som ikke har fått veldig mye politisk oppmerksomhet tidligere. Interpellanten kom også med en rekke gode analyser om bakgrunnen for at dette skjer. Og det vi ser, det er jo at en veldig vanlig årsak, som jeg også var inne på i mitt svar, er at det skjer stopp i produksjonen internasjonalt. Og det skaper da en mangel, ikke bare i Norge, men også i andre land. Det skyldes også at vi ser at det skjer en konsolidering internasjonalt av produksjonssteder, sånn at en lager større, selvfølgelig da også mer effektive produksjonsenheter som er på et sted. Men det betyr også at når produksjonen da stopper der, så blir det et internasjonalt problem. Derfor så var jeg også opptatt av i mitt svar at det er en del av disse utfordringene som Norge nasjonalt ikke vil være i stand til å løse alene, men som vil kreve et internasjonalt samarbeid, både mellom myndigheter, men også med industrien. Nasjonalt så er det viktig at vi sikrer oss når det gjelder beredskapssituasjoner, at vi har muligheter til også å ha nasjonal produksjon i situasjoner med mangel på internasjonale leveranser. Så det er en rekke tiltak som er igangsatt, og en rekke tiltak som er planlagt, og så er det også viktig at vi diskuterer og jobber med denne problemstillingen frem til vi skal legge frem en egen stortingsmelding til våren om legemiddelpolitikken. Da vil også dette være et tema. Så på dette området er det også interessant å høre synspunkter, innspill og forslag fra Stortinget på hvilke måter en skal møte disse utfordringene på, sånn at vi har muligheten også til å vurdere de forslagene inn i dette arbeidet.